Velkommen til Oslo Symposium podcast. I dag har vi med oss Erik Lunde. Velkommen til deg. Tusen takk for det. Generalsekretær i Strømmestiftelsen, men veldig godt kjent også fra KrF. Du har hatt mange verv og oppgaver, vi skal snakke litt om det, men som regel når du blir omtalt, så er du titulert som KrF-ideolog. Hva er det for noe? Ja, det er jo ikke en titel jeg har valgt selv, men det handler kanskje om at jeg har vært litt særlig opptatt av verdiene, ideene, prinsippene som ligger til grunn for politikken, og ikke bare de pragmatiske dag-til-dag-løsningene. Og jobbet mye med det, skrev en bok som om kristendemokratisk ideologi, og forsøkte å løfte bevisstheten rundt det i partiet. Hvem er de største ideologene i KrF, hvis du skal se kanskje litt tilbake i tid? Det er mange som har vært veldig opptatt av ideologi. KrF er jo et idéparti hvor folk kanskje er i enda større grad enn i mange andre partier opptatt av disse underliggende ideene og verdiene og prinsippene som styrer politikken. I historisk sammenheng så er jo det flere store ideologer, sånn som Jakob Aano, Jon Lilletun var veldig opptatt av ideologi, Dagfinn Høybråten, også en ideologisk tenker. Valgerd Svarstad Haugland og Kjell Magne Bondevik var jo på mange måter de som bidro virkelig til å løfte den ideologiske tenkningen i KrF, så det er mange som kan trekkes fram. Der er du inne på litt av historien. Du har vært informasjonssjef, du har vært bystyrepolitiker i Oslo, statssekretær, sentral i alt som har skjedd i KrF de siste 15 årene kanskje. Hva har vært det kjekkeste? Det er mye som kan trekkes fram, men det er klart å få være med og utforme politikken, en politikk som betyr mye for mange, er jo det artigste. Kanskje særlig i forbindelse med regjeringsforhandlingene, hvor man virkelig får være med å legge en plattform som blir norsk politikk. Det synes jeg var spesielt interessant, selv om det var en veldig krevende periode også. Jeg har noen spørsmål om det også, ja. Men det kan vi komme tilbake til. For oss som følger med på KrF, så kan vi se noen sånn kryssende konfliktlinjer, eller sånne hovedakser i partiet. Du har en høyre-venstre-akse, de som er for en svak stat, og de som er for en sterk stat, for å si det litt for enkelt. Og så har du en konservativ, liberal akse. Er det en beskrivelse som du gjenkjenner, og hvor plasserer du deg selv på den? Altså, det er jo mye oppmerksomhet rettet mot den diskusjonen om hvor man plasserer seg på en sånn type akse, eller sånne type akser. Noen ganger synes jeg det er litt overdrevet. Man kan kanskje litt forenkle å si at den klassiske KrF-eren er jo ganske rød i velferdspolitikken, men verdikonservativ. Det er jo den klassiske KrF-eren, og så er det kanskje riktig at det er noen nyanser mellom folk i KrF basert på de på ulike parametre der. Jeg synes jo det var interessant for eksempel i retningsvalgstriden, hvor mange av de som da pekte på en Solberg-regjering egentlig i veldig mange tilfeller befant seg godt til venstre i mer sånn økonomisk spørsmål, velferdspolitiske spørsmål. Sånn at bildet er ofte ganske nyansert. Jeg oppfatter at jeg står ganske midt i dette landskapet her, og har alltid gjort det. Så har jeg også vært opptatt av at KrF må forny seg. Man må vise at man forstår tida man lever i, og gi folk svar de kan tro på, og sånn sett så har jeg vel kanskje ofte blitt oppfattet som en som vil fornye og nå ut til nye velgergrupper. Og så var det jo ingen tvil om at jeg sto på Hareide-linja under retningsvalgsdebatten. Det handler for min del om at jeg synes det er veldig, veldig krevende å inngå et forpliktende samarbeid med Fremskrittspartiet. Jeg mener, som veldig mange andre, at vi har et
ideologisk fellesskap med altså kristendemokrati og konservatisme har noen ideologiske fellesskap som har gjort det naturlig at KrF har søkt samarbeid med Høyre i veldig mange sammenhenger. Det gjorde vi i Oslo for eksempel. Så jeg vil ikke si at det at jeg hadde problemer med Fremskrittspartiet betyr at jeg er rød, eller sosialdemokratisk, eller hva man måtte kalle det. Men det var en vurdering noen av oss gjorde, at Fremskrittspartiet, det oppfatter ikke vi som et parti vi har et ideologisk fellesskap med. Men hvis man skulle gå til Venstre, så ville man jo vært omtrent like avhengig av SV. Ja, eller man, det var jo i det alternativet var det ikke noe snakk om å gå inn i en regjering med SV. Det var jo det som var alternativet her. Vi har jo samarbeidet også, til og med i sentrumsregjeringen, så var vi jo avhengig av budsjettsamarbeid med Fremskrittspartiet. Så det har man jo levd med lenge, men det er noe annet å gå inn i et dag-til-dag samarbeid, og det var det som hadde ikke det vært problemstillingen, så hadde valget i 2018 vært ganske enkelt, fordi det var et stort flertall av partiet som ønsket seg den regjeringen man sitter i nå, vel vitende om at det også betyr at man må samarbeide med FRP om for eksempel budsjett, men det er en grense å gå over og gå inn i regjering, og jeg tror nok diskusjonen også i 2018 hadde vært veldig annerledes hvis alternativet var å gå inn i en regjering av SV, Arbeiderpartiet, Senterpartiet. Fair enough. Men for rette meg hvis du synes jeg tar feil, men jeg synes jo at veldig mye av den her FRP-motstanden er svagt begrunnet politisk. Altså det slår meg mer som en sånn forfengelighet, at vi skal ikke ha med FRP å gjøre. For når man sitter seg ned og forhandler, sånn som man til slutt gjorde, med et regjeringsalternativ, så blir man jo enig om en sånn fornuftig politikk som alle kan innestå for. Hva sier du til det? Ja, jeg mener da at du undervurderer litt hvor store ideologiske forskjeller det er mellom et kristendemokratisk parti og et parti som jo har litt ulike ideologiske tradisjoner innebakt i seg, men både liberalistisk og litt mer i retning av det nasjonalkonservative. Fordi det er jo betydelige politiske forskjeller og ideologiske forskjeller mellom disse to partiene. Og det var ingenting i løpet av de regjeringsforhandlingene som fikk meg til å tenke at avstanden er mindre enn jeg trodde. Jeg forstår. Du har tidligere sagt at den kristendemokratiske ideologien hører hjemme på høyresiden. Likevel så havnet du på venstresiden når dette ble satt på spissen. Og folk protesterer gjerne på den inndelingen høyre-venstre. Men i dette veivalget så jeg kan først ta selve prosessen. Hva synes du om måten dette foregikk på? Først utspillet fra Knut Arild kom litt overraskende på nestlederne og forskjellig. Landsmøteprosessen og fylkesårsmøteprosessene, og så frem til landsmøtet i november 2018. Var det en god prosess? Jeg tror ikke det er mange som mener at det var en ideell prosess. Det var vel mer et resultat av at det presset seg fram en avklaring, eller behov for en avklaring. Fordi partiledelsen var jo skjønt enig om en ting, at den situasjonen man befant seg i ikke var holdbar i lengden, og at man måtte ta et valg. Og så konkluderte partiledelsen litt ulikt på hva slags valg man skulle ta. Og så skjedde jo dette i løpet av en veldig hektisk høst. Jeg tror veldig mange tenker at det hadde vært bra å ha hatt den prosessen over lengre tid. Fordi både hele den organisatoriske prosessen ble jo preget av at det var dårlig tid. Men også, jeg synes også en del av diskusjonene ble kanskje unødvendig opphetet av at man måtte overbevise folk på svært kort tid. Og det skapte kanskje noen unødvendige rifter og sår i partiet som vi kunne ha unngått. Så
Men vi lever jo i en verden hvor ikke sånne prosesser alltid blir ideelle, da. Og det på den positive siden, altså ofte har jo disse regjeringsbeslutningene i KrF vært foretatt nærmest som formaliteter på disse landsmøtene, hvor partilederen har foreslått noe, og så har det blitt vedtatt med akklamasjon. Nå fikk vi jo en helt åpen diskusjon, og jeg var kanskje litt overrasket at det ble så jevnt. Men jeg tror man skal, det skal gå noen år mellom hver gang man har en sånn type prosess i et parti. Så ble det landsmøte. Flertallet endte på blå side. Du var med i forhandlingsutvalget som forhandlet med regjeringen eller med Erna og Co. Hva er dine erindringer fra den prosessen? Det var en veldig rar opplevelse, fordi jeg hadde jo da det hadde jo vært noen intense uker først, hvor jeg måtte. Det var jo ikke sånn at jeg tenkte at det alternativet som jeg argumenterte for var perfekt og kom til å løse alle partiets problemer, og at jeg aldri var uten kvale rundt det. Fordi jeg satt jo da også i et veldig godt samarbeid med Høyre og Venstre i Oslo. Jeg hadde hatt det over mange år, og har jo alltid tenkt at det var det naturlige samarbeidet. Sånn at det var jo en litt rar opplevelse, at da ofte blir skjøvet fram som en veldig, nesten en talsperson for den røde siden i KrF, hvor det ikke alltid var rom for så mange nyanser. Og så fra det beslutningen ble tatt på landsmøtet, bare et par timer etterpå, så skulle jeg rett inn i dette forhandlingsutvalget og måtte omstille totalt. Og det gikk for så vidt ganske greit, det. Fordi jeg opplevde det som veldig viktig at man skulle respektere landsmøtets vedtak, og at det var et samlet parti som skulle gå videre og forhandle. Det var ikke en av fløyene som skulle på en måte ta dette videre. Så det ble jo intense nesten 3 måneder, egentlig det eneste fokuset var for oss var å sikre best mulig gjennomslag for de prioriteringene som et samlet KrF hadde gjort noen måneder før på dette landsstyremøtet, hvor vi egentlig sa hva vi ville ha ut av et regjeringssamarbeid, og der var jo rød og blå og grøvann og alt skjønt enige om hva som var det viktige. Og det var det som var vår oppgave å levere på da. Ja, og da er vi inne i noe av det som kanskje var det mest intense, sånn som jeg fulgte det fra utsiden. Det var når dere hadde fått fram en enighet med regjeringen, og så skulle landsstyret ta stilling til det dere hadde blitt enige om, deres forslag. Og da ville Knut Arild Hareide ha en omkamp i det landsstyremøtet. Ta oss med inn i det rommet. Jeg vet ikke om jeg skal lekke så mye fra hva som skjedde i det rommet der. Men det er ingen hemmelighet at jeg ble litt overrasket over at det ble en ny realitetsdiskusjon om veivalget egentlig der. Fordi det var ikke jeg forberedt på. Min forståelse var at landsmøtet fatter beslutningen og gir en et oppdrag, og så skal man levere på det. Og jeg opplevde jo at vi hadde forhandlet fram. Det er ingen perfekt Granavolden-plattform, men hadde KrF fått skrevet den alene, så hadde den sett annerledes ut, men vi fikk tross alt betydelig gjennomslag for viktige saker. Også det som hadde vært hovedprioriteringene rundt barnefattigdom, barnetrygd og likeverdsreform, som var viktige spørsmål, i tillegg til spørsmål rundt bruk av medisinsk teknologi, tros- og livssynsspørsmål og den type ting. Så jeg synes det var en litt tøff runde, synes jeg, å få i landsstyremøtet. Og jeg tror det var bra det endte som det endte, fordi ellers så kan det nok tenkes at det hadde blitt en ny
ganske krevende runde for partiet utover den våren. Men var det vanskelig for deg personlig når du hadde stått sammen med Knut Arild, og plutselig så oppstod denne situasjonen der du skulle forsvare det prosjektet som dere hadde da blitt enige om, og han ville ha omkamp, og du visste ikke engang om det? Det var det som var opplevd som litt litt absurd i det hele, var jo at jeg plutselig stod her og måtte forsvare at vi skulle gå inn i denne regjeringen som jeg egentlig hadde vært veldig skeptisk til at vi skulle gå inn i. Og det gjorde jeg basert på hvordan jeg tolka landsmøtevedtaket, og hvordan jeg opplevde det politiske resultatet som... Og vi hadde jo vært inne i en boble i mange uker. Klart at det var også en stor overgang, og plutselig skulle komme, bli sluppet ut i samfunnet igjen, og så komme der og diskutere dette. Men jeg har respekterer også at for noen er det såpass vanskelig å akseptere å gå inn i en regjering med FRP, at de hadde ikke samvittighet til å gjøre noe annet enn å stemme det ned. Mitt utgangspunkt, for jeg hadde en status på Facebook da hele denne retningsvalgsprosessen begynte høsten 2018, hvor jeg skrev noe om hva slags spilleregler jeg mente burde gjelde for debatten, og at uansett hva utfallet ble på landsmøtet, så var det, skulle vi gå videre som ett parti, og vi skulle respektere det utfallet. Og for meg var det helt naturlig å følge opp det jeg hadde sagt, for å bidra til et best mulig resultat, selv om veivalget 2. november ikke ble det jeg hadde som mitt primære ønske. Men var du skuffet over at det ble en ny behandling i landsstyret? Jeg var i hvert fall overrasket. Så oppstod partiet Sentrum. Hva tanker gjør du deg rundt de? Du begynte jo med en konferanse som skulle de skulle ha litt modell av Oslo Symposium. Knut Arild kom der og talte. Og så utviklet det seg til et parti. Hvilke tanker gjør du deg rundt det? Nei, altså, det er jo mye man kan si om det. Det er jo mange av disse som har vært med å starte Sentrum som jeg kjenner godt fra KrF, og som jeg har stor respekt for, og som jeg også har i mange spørsmål vært alliert med i KrF. Det var både overraskende og ikke overraskende at dette partiet oppsto. Overraskende fordi det er jeg tror alle som har forsøkt å starte parti, det har heldigvis ikke, men de vet hva slags motbakke man starter i. Men samtidig så opplevde jeg vel at noen av disse var såpass, synes dette var det vedtaket i KrF var så vanskelig at det ikke var noen vei tilbake. Men jeg skulle jo selvfølgelig ønske at de hadde blitt, altså de som da har gått ut av KrF for å gå inn i Sentrum, jeg skulle jo veldig gjerne ønske at de hadde blitt i KrF. Jeg tror og jeg opplever egentlig at partiet er ganske likt som det har vært så lenge jeg har vært med. Selv om det har jo skapt et inntrykk fra utsiden at partiet har tatt et stort steg bort fra Sentrum i retning Høyre, eller har blitt mer konservative, hva man da nå legger i det. Men min opplevelse er at man er veldig, altså det partiet som ble enige om disse prinsippene og prioriteringene i september 2018, før man skulle i gang med regjeringsdiskusjonen, Det er veldig gjenkjennbart også for meg i dag. Vi har akkurat vedtatt et program som er kanskje
det er altså ikke noe mer høyreorientert enn programmet har vært de siste 20, 25, 30 årene. Kanskje snarere tvert imot, en sterkere vektlegging av sentrum. Og derfor synes jeg det er litt... jeg skulle veldig gjerne ønske å ha hatt disse med i KrF, fordi jeg tror at... jeg har vanskelig for å se for meg at et nytt parti vil lykkes, men det som man kan oppnå er jo at man tar såpass mange stemmer fra KrF at KrF ikke når sperregrensen, og det, da tror jeg det er en, da kommer norsk politikk til å mangle en viktig stemme i mange debatter som er helt avgjørende for veien videre. Er du glad i KrF? Ja, det skulle det er det jo ingen tvil om. Jeg har jo vært aktiv i KrF i over halvparten av livet mitt, og brukt masse tid, både frivillig og som ansatt, og må jo kunne også si forsaket ganske mye for å stille opp for partiet i mange ulike sammenhenger. Uten at det, altså, jeg tror alle som er med i et parti opplever frustrasjoner, og opplever at det ikke alltid partiet gjør som en selv skulle ønske at man gjør, og at man fatter vedtak man er uenig i, og sånn har det også vært for meg hele veien i KrF. Men jeg har alltid sett behovet for et sterkt KrF, og jeg har aldri sett noe alternativ. Du er på Oslo Symposium podcast. Mm. En gang så skrev du et innlegg på internettet. Det husker jeg. I forbindelse med Oslo Symposium, der du sa noe om hva du ville sagt hvis du hadde blitt invitert til å tale på Oslo Symposium. Du kom ganske nærme, så nå kan du si de tingene som du hadde på hjertet, eller som du har på hjertet i dag. Hva er det vi ikke har forstått eller burde mene annerledes om enn vi gjør i Oslo Symposium og tilhørende bevegelser? Ja, nå begynner jo det å bli noen år siden da. Jeg husker ikke helt hvilket år det var. Men den gangen så opplevde jeg jo at Oslo Symposium hadde et veldig tydelig, en tydelig agenda om å bringe og legge berede grunnen for et samarbeid mellom KrF og FRP. Det var riktig observert. Ja, ja. Og det og i forlengelsen av det en tanke om at en del av det som FRP står for, også i type innvandringspolitikk, også i type minimalistisk stat, skatt, tenkning om det frie enkeltindividet, at det er ideologiske strømninger som KrF burde nærme seg. Og det synes jeg det var, ut fra mitt ståsted, viktig å utfordre. Fordi jeg opplever at den måten å forstå kristne verdier inn i samfunnsdebatten på er ganske sterkt influert av amerikansk tenkning om kristendom og politikk. Og det tror jeg ikke jeg gjør noen stor urett ved å insinuere at du kanskje også er influert av de impulsene du har fått når du for eksempel reiser rundt i USA og har god kontakt med amerikanske politikere. Og det er jo helt fair, og det er en måte å tenke om som på en måte er jo helt like gyldig som andre måter å tenke på. Men KrF har jo alltid vært sterkest influert av andre typer tradisjoner, altså den mer europeiske, sosialetiske tradisjonen som ligger til grunn for både protestantisk og for så vidt også katolsk sosiallære. Tanken om at en tanke som er mye mer knyttet til at enkeltmenneske er en del av et fellesskap, at solidaritet er en grunnleggende verdi i samfunnet, at vi som snakker om forbrødring på tvers av landegrensene og som avviser typ sånn, mer sånn nasjonalkonservativ tenkning da. Det er jo den sånn jeg opplever den klassiske kristne sosialetikken, som i dag er under ganske sterkt press fra aktører som vil ta kristne verdier til inntekt for en mer høyreorientert politikk. Og derfor så skrev jeg det innlegget, fordi jeg må innrømme at det var jo litt i
ofte av og til når man skriver innlegg, så er det litt sånn i adrenalinrus og litt sånn frustrasjon. Men jeg opplevde at det å... jeg ønsket ikke noen ideologisk tilnærming mellom FRP og KrF, og det, jeg mener jo at vi har ikke sett noen ideologisk tilnærming mellom KrF og FRP, selv om man har satt i regjering sammen, og sånn ønsker jeg at det fortsatt skal være. Ja, og hvis vi kan være litt selvopptatt i Oslo Symposium, Helge Simonsen har sagt at hvis ikke det hadde vært for symposiet, eller det vi holder på med, så er ikke sikkert at Erna hadde vært statsminister. Altså han antyder at vi har hatt innflytelse på KrF, enten at man har latt seg påvirke det vi sier, eller kanskje mer at man har latt seg presse av at vi har skapt dette bildet av at det er et fellesskap mellom høyresiden og KrF. Er det noe i det, eller har Oslo Symposium egentlig bare vært konferanse og støy og show? Jeg synes jo det er litt vanskelig å spekulere for mye omkring. Jeg tror jo, altså, jeg tror ikke dere er selvopptatt når det, hvis dere tenker at dere har innflytelse, for det har dere. Og dere jobber jo på en måte som på mange vis er ganske imponerende, at dere har klart å få inn en bredde av foredragsholdere, dere har klart å sette en agenda som andre ikke har klart. Men samtidig så tror jeg nok at Oslo Symposium har vært en polariserende effekt i KrF. På den måten at mange har opplevd det som det den agendaen dere har hatt, som noe de frykter at KrF skal gi etterfor, da. Og som dermed, og dermed har man det kan jo også ha bidratt til at noen tenkte at nå er det viktig å sette ned noen grenser, altså for eksempel i forbindelse med retningsvalget i 2018. Men for all del, altså det var jo veldig jevnt på landsmøtet, så det kan godt hende at det var dere som overbeviste de siste delegatene der, eller de årsmøtene som bestemte hvem som skulle komme på landsmøtet. Så generelt vil jeg jo si at jeg synes jo det er bra at ulike aktører, og dette sier jeg ikke bare for å være hyggelig, men jeg synes jo det er bra at ulike aktører bidrar til å løfte debatten om ulike små og store etiske spørsmål fra en annen vinkel enn det vi vanligvis ser i samfunnsdebatten. Og det er jo mange dimensjoner ved Oslo Symposium, men denne dimensjonen med å ha en veldig tydelig agenda for å hyrifisere KrF, da, hvis, den vet du jo veldig godt at jeg er veldig, veldig skeptisk til og har argumentert mot. Og kommer nok... nå skal vi kanskje ligge litt lavere i terrenget fremover på den type debatter, men jeg vil fortsatt mene at KrF er et parti som hører hjemme i sentrum, og som i prinsipielt kan samarbeide begge veier. Det kan jo være adrenalinet tar deg igjen. Ja, det, jeg prøver jo. Jeg tror jeg har blitt litt flinkere med året til å holde kontroll på det. Vi nærmer oss slutten, men til slutt, du er nå på vei over i noe helt annet. Generalsekretær i Strømmestiftelsen. Hvorfor vil du være der, og hva er det som motiverer deg? Jeg har alltid vært, og det har helt, sånn har det vært helt siden jeg begynte med politikk, vært opptatt av å kjempe for menneskeverd, og for at menneskelige rettigheter skal gjelde alle, uansett hvem man er, og hvor man er født. Og sånn sett så finnes det ikke noe bedre sted å bruke mine krefter enn i en organisasjon som Strømmestiftelsen, som er startet her i Kristiansand, med utgangspunkt i Kaplan Strømmes virksomhet for å samle inn penger til for å bekjempe fattigdom i utviklingsland. Og
gjennom hele mitt engasjement i KrF så har jo dette vært også vært en rød tråd. Altså, KrF er jo, har jo vært et parti som alltid har prioritert solidaritet med verdens fattige veldig høyt. Selv om kanskje ikke det er noe som gir så veldig mange velgere. Bakgrunnstallene viser vel at det er ikke noe velgerne er veldig opptatt av, men likevel så har det vært den viktigste økonomiske prioriteringen til KrF. Det synes jo jeg sier noe om KrF som parti. At man faktisk, og kanskje er det dumt rent valgstrategisk, men jeg tror det viser noe om hvorfor vi trenger KrF. Og jeg synes det er flott å kunne ta dette engasjementet videre i en organisasjon som Strømstiftelsen, som er utgangspunkt i de samme verdiene som KrF har lagt til grunn for sitt arbeid, vil bekjempe fattigdom. Erik Lunde, tusen takk for at du var med i podcasten, og lykke til med alt det du holder på med. Takk for det.